de har 50 løpere du skal passere, så blir det veldig vanskelig. En utfordring for Astrid nå, hvordan hun skal jobbe seg opp igjen. På den ene siden så har hun lyst til å ta det inn med en gang i tilfelle Marit eller noen andre skulle stikke. På den andre siden, det jo ikke noen mulighet til å komme fram i den. Så på. Ja, hvordan vurderer du det som skjedde med Astrid her i år? Nei, det var jo et godt gammeldags fall. Hun kom litt for mye bakpå og plutselig der, så... Så farta blir satt opp. Det samme gjelder Julia Tjekaleva, ikke minst Laura Mona med nummer 7, også Caitlin Gregg bak her med gjort av både Trenne Hjelmseth og ikke minst Marit Bjørgen som skrenst og tok imot staven og fikk byttet den veldig effektivt. Nishikawa mål for Kanada. Så var det litt dårligere VM da i 2015. Så ble det mammapause. Tilbake i toppslag og leverer 4 gull på 5 starter i dette mesterskapet. Og bare den første sprinten som gikk helt veien med en 16. plass. Men selv om det 4 norske jenter øverst, og det ser ut som dette var en sånn en maktdemonstrasjon fra Norge.